fantastisk å ta en tur i skogen i kveld. Det ble litt sånn trollsk med det samme denne her skodden eller tåken kom frem. Hører jeg godt etter, så er det nå blitt en fantastisk fuglesang. I går var første dagen jeg hørte fuglene virkelig synge, og i dag har det vært enda mer. Nå er det et lite stykke fra meg, men vi hører det hvis vi hører litt etter. Det er trolsk fordi at bakgrunnen forsvinner med skodden. Den ligger innover i skogen, så ligger skodden. Stilig. Og liksom en helt annen skog enn det vi har vært vant til.